Spassen her, eller Kakao & Kika. I dag så skal vi bytte hotell her i på en måte Paris, litt utenfor byen. Vi skal litt lenger inn i byen, og så, ja, så vi ses bare nå, når vi nede ved frokosten. Vi har nå spist frokost, vi på et sånt senter, og vi skal spise en croissant, så det blir godt. Folkens, Fantaen her veldig kul. Ok, nå har vi spist, så nå skal vi i bilen, og så skal vi kjøre til vårt nye hotell. Så bli med. Folkens, det sånn musikk i bakgrunnen og sånt. Jeg vet ikke hva slags heis dette her. Oh shit, dette clean! Hva slags hotellrom dette? Her har vi, oi da, ja, masse spett. Hva slags hotellrom det her? Sofaen veldig clean her da, åh. Utsikt over byen. Og så, shit, se her. Det ganske stor oppgradering fra det forrige hotellet. Her har vi et bad. Hva dette for? Skap? Ja. Enda et bad, og tiger TV til. Ok, så det sånn vindu her. Det på andre siden her? Skal vi se? Ja, det det, men ja, det var veldig fint da. Ok, folkens, jeg har en shoutout her. Han adder meg i Snapchat-gruppa si. Det Adrian Øygensen. Sorry hvis jeg sier det feil, jeg tror jeg sier det riktig. Han sier, jeg heter Ichbin Adrian og G Norsk Gaming. Så sjekk han ut på YouTube, link i beskrivelsen. Ok, så nå skal vi ned til Eiffeltårnet, så vi ses der. Og vi venter på en heis som skal komme opp hit. Så det blir gøy. Så, ja. Se på dette stedet, folkens. Det sykt høyt oppe. Da var vi på det høyeste toppen på Eiffeltårnet. Da var vi ute av Eiffeltårnet. Der. Så ja. Nå skal vi kjøre taxi-sykkel, så det blir veldig gøy. Så nå skal vi ned på Five Guys og spise litt burger. Vi har nå spist, det litt senere på kvelden, og vi skal hjem til hotellet, så vi skal ta en taxi. Ok, så vi tilbake på hotellet nå. Nå skal jeg bare ta en kjapp dusj, og så skal jeg ned på supermarkedet over gata, over veien. Så vi ses der. Da har vi vært på butikken, og jeg tenker jeg ender episoden her. Så tusen takk for alle som så på. Like, kommentere, abonner for mer, så snakker vi i neste video. Goodbye.